Nå er vi i selve havnebassenget. Sant? Ja. Så har du... Så må vi bare tette den så godt vi kan. Så lenge vi kan klare det. Så kan vi ta den. Opp så høyt vi kan for å få den over. For å få den over vannlinja. Trenger du noe hjelp? Vil du disse holde på den? Det er min kjølerønn. Ja. Så må jeg opp. Så tar vi opp andre siden. Og så tar vi ut her, så ser vi nå. Og nå ser du, nå kommer det vann inn der. Ja. Da er vi vann inn. Da er vi vann inn mot ord. Så da er det vann fra drevet? Og... Det er vann fra drevet. Ja. Så skal vi ta ut kjølerønn. For det er veldig trangt. Det er veldig trangt her. På den bypassen her. Fra kjølerønn og videre frem. Så nå skal vi ta ned ut den, så håper jeg at der kom den ned igjen. Fett nok. Så det er der det fester seg når du drar inn noe i sjøvannsinntaket? Det er veldig trangt her, den bypassen her altså. Det er jo den som kjøler olje til samer og ting og sånt. Er det mange motorer du tar om dagen, eller? Nei, det er jo ikke så mye. Det er jo ikke... Vi har jo ikke... Det er litt dårlig vær enda. Men det er vel flere som får gress inn i Nidelva? Det er ikke bare Nidelva. Skal vi se nå. Skal jeg... Ja, det er det jeg frykter, at impelleren kanskje er blitt, at det er blitt såpass varmt at impelleren er gått. Det som kan skje er det at han... Han drar inn, og så ble det en propp ved kjøleren, og så slipper han etter en stund. Ja. Det er nok det som er skjedd, at du har fått det opp i filtret, ser du. Og nå får vi... Ja, vi satte en slange ned da, ikke sant? Og da med litt trykk så kom det en del gress. Ja. Så vi må bare begynne fra kanten her, og så må vi bare veie oss opp. Ja, du, hva var det som var problemet? Som du sa, så har vi fått inn tang eller gass i systemet. Så har det, som jeg mener, så har det forårsaket en propp i overkjøleren. Så har vi kjørt et lite grann, så har det kommet frem til vannkjelefiltret, og så har det blitt liggende da. Så det er det gasset du har tatt ut. Og det var jo ikke noe gras igjen da, så nå var det bare egentlig mangel på vakuum for å dra frem kjølene. Ja. Og for å få det, så må du åpne bak på drevet. Nei, du behøver ikke det. Jeg åpner bak på drevet for å se at ikke det var mer igjen i oljekjølen. For da er det veldig kaldt. Det er veldig rart at det er en innsnevring på kjølesystemet. Nettopp. Ja. Nå skal vi gjøre det. Bra. Ja.